Velkommen til sangstund i Snillfjord kirke. Vi som leder denne sangstunden er min diakonkollega Magne, og jeg som heter Ingrid. Vi er begge to diakoner i kirka i Orkland. Men heldigvis så har vi med oss noen flere da, til å lage sangstund. Ved pianoet, Piotr. Og som forsangere så har vi med oss Gunnbjørg og Leslie. Og Leslie, han får vi jo høre på fløyte underveis. Vi håper at dere har lyst til å være med oss og synge. Og vi bruker denne grønne syng med-boka. Så hvis du setter oss på pause litt nå, og det går faktisk an, så kan du gå og hente boka eller bøken før vi fortsetter sangstunden. Vi har jo satt tema sommer på denne stunden vi skal ha nå. Men den første sangen vi skal synge, det er ikke noe typisk sommersang. Det er en sang som vi egentlig bør synge hele året, for ikke å si hver dag, for å holde oss i form. For nå skal vi synge hode, skulder, kne og tå. Og det går veldig fint an å sitte i stolen. Ja, dere er klar, ser jeg. Vi er klar. Det er bra. Går fint an å sitte i stolen og synge og gjøre bevegelsene samtidig. Den står på side 143, hvis du vil ha tekst. 1-4-3. Veldig bra. God innsats. Vi skal nå synge «Jeg plukker fløyelsgress». Og den sangen er skrevet av den danske forfatteren Siegfried Pedersen. Den står delvis på dansk også. Det er en våresang som handler om kjærligheten. Bare forestill deg at du går langs en blomstereng som holder på å grønnes, og tankene dine kretser bare om én ting. Om kjærligheten, om forelskelsen. Og du får ikke gjort noen verdens ting før du får dine svar. Men vi skal synge. Og «Jeg plukker fløyelsgress», den står på side 37. 3-7. Jeg ikke når, er jeg bedrøvet, jeg
vet jeg ikke. Jeg drømmer bare og tiden går. Jeg plukker fløyelsgress og ridder sporet. Jeg plukker mannstro og jomfrusko. Snart kommer prinsen fra eventyret. Mån da mitt hjerte kan finne ro. Den blomstertid nå kommer. Det er egentlig en svensk sang som på 1800-tallet ble oversatt til norsk. Jeg synes den sangen så fint beskriver at den tida vi inne i nå, den gir oss mye å glede oss over. Blomsterprakt, grønt skrud på, i skogen og på plena, og fugler som synger. Og alt det her minner oss om at vi skal få lov til igjen og igjen å ta imot det lys som alltid skinner fra Gud, vår skaper god, som det står i sangen. Den står på side 38, og vi synger de fire første versene. Den glade vandrer er opprinnelig en tysk folkevise fra 1800-tallet, og den har blant annet vært brukt mye i speiderbevegelsen. Man kunne tenke seg at sangen her handler om det sorgløse vagabondlivet, og det gjør det jo til dels også. Men alle som har hatt god tid ute i naturen kjenner seg kanskje igjen. Dette det er en glad sang, så bare stem i sammen med oss. Den glade vandrer
står på side 136. 1, 3, 6. Den glade vandre kalles jeg, for sorgløs går jeg på. Den endeløse landevei, der liker jeg å gå. Faller i, faller av, faller av, faller av, faller i, faller av. Der liker jeg å gå. Den varme sol, den min venn, og regne min bror. Naturen, og jeg elsker den, all verden min bror. Faller i, faller av, faller av. Faller i, faller av, der liker jeg å gå. Jeg kaller skogens dyr ved navn, og alle kjenner meg. Jeg tar den var som de min fall, og ondskap kjenner seg. Faller i, faller av, faller av, faller av, faller i, faller av, der liker jeg å gå. I grøftens gress jeg tar en hvil, når bonden kjører hjem. Og alle svarer med et smil, når glad jeg hilser dem. Faller i, faller av, faller av, faller av, faller i, faller av, der liker jeg å gå. Nå, ja, det din tur. Det meg. Det deg akkurat, kjempebra. Og nå skal du, Leslie, du skal spille nå Brusarbeck. Ja. Ja, på fløyte. Ja. Blir det med? Ja. Piotr, du blir med. Ok. Jeg synes mest at vi har hørt vårbekken i fløytetrillene her.
Men vi skal videre, vi. Dere klarer mer, ikke sant? Det er bra. For nå skal vi over til Sønnavindsvalsen, som har tekst av Alf Prøysen og melodi av Bjarne Andal. Og jeg synes at den her, jeg kommer sånn god, for sånn god sommerfølelse når jeg synger den her. Og da skal vi bla opp på side 82. 82. Vi har nå kommet til en kjærlighetssang ute i skogen. Jeg vet ei lita jente,
handler om en jeger på jakt. Han har med hunder. Straks austan skjønna, der gikk losen. Det handler om at hundene slippes løs på østsida av tjernet. Jeg har lurt litt på den setningen der, men jeg har funnet ut det nå. Og jegeren, han har til slutt held med sitt frieri. Jeg vet en liten jente står på side 74. 74. Håper folk koser seg nå med sang sammen med oss. Det kunne ha vært mye vær, som jeg sier til Trøndelag. Ja. Ja, det er bra. Ja. Du, Magne, ja. Jeg lurer på om det er en hensikt med at du har bedt meg om å introdusere neste sang. Vi skal synge Vis det for gærne jinter. Ja, ja, ja. Nei. Det er ikke det. Nei, det det. Så jeg kan slappe av for det. Ja, det kan du slappe av for, Rett. Ja. Nei, men i hvert fall så skal vi nå synge den sangen. Tekst av Alf Prøysen, den også. Og ifølge Prøysen da, så er det sånn at gærne jinter, de tar vare både på jordbær og gutter og minna. I hvert fall noen av dem. Ja. Da er vi klar til å synge på side 88. 88. Opp på Lauvåsen vekste jordbær. Fine jordbær, røde jordbær, hele verna er bare jordbær. Finn et strå og træ dem på, et for gammelt det skal få stå, et for grønt det går vi ifrå. Men alle andre skal vi ta med heimat, og leve lykkelig med sukker på. Lauvåsen vekste gutter, fine gutter, lange gutter. Hele verna er bare gutter, finn et strå og træ dem på. En for gammel, han skal få stå. En for ung, han går vi ifrå. Men alle andre skal vi ta med heimat, og leve lykke. Opp på Lauvåsen vekste minner, gode minner, gærne minner.
Hele verda er bare minner, finnes flå og træd om på. Det for gammelt, det skal få stå. Det for nytt, det går vi ifrå. Men alle andre skal vi ta med heimat og leve lykkelig med sukker på. Så grønn en drakt, så rik en duft, opprinnelig en svensk salme fra 1889. Her utfoldes det frodige sommerlivet. Liv og vekst, men også forgjengelighet og død, nyskapning og oppreisning. Og sommerlivet bjærebjelken som gir mot og glede, også når høsten nærmer seg. For blader skal etter hvert visne, men Guds løfte består. Og en dag da skal Gud skape en sommer som vi aldri har sett maken til. Så grønn en drakt står på side 39. Og der synger vi vers 1 og 2 og 5. Vers 1, 2 og 5 på side 39. Fram til den aller siste sangen som vi skal ha med på den sangstunden her. Og da skal vi synge Ingen er så trygg i fare. Det Lina Sandell som har skrevet den teksten. Og hun Lina, hun var selv plaget med sykdom. Hun opplevde både lykke og djup sorg i livet. Og jeg er ganske sikker på at hun selv hadde erfart
Guds omsorg i livet sitt. Både når livet var tungt og vanskelig, og når livet var godt. Og akkurat det kan vi prøve å ha litt i tankene når vi skal synge nå på side 174. 174. Ende. Jeg vil gjerne si tusen takk til Gunnbjørg og Leslie, som var med her fra Snillfjord i kirka i dag. Piotr, som var med på piano. Og Heidi, nei Heidi, Ingrid. Takk. Ja. Det er bra det blir å kjenne på opptak det her, ja. Ja, flott. Tusen takk for oss i alle fall, og vi håper at dere får en flott og solrik sommer. Ha det bra.